Før vi starter i dag, så vil jeg bare orientere om en liten ting. På Himmeldex, der har jeg nå lagt ut løsningsforslaget til øving 1. Jeg har også lagt ut øvingsvideoene, eller løsningsvideoene på Himmeldex. Så når vi kommer på Himmeldex og trykker på YouTube, så har vi tre forskjellige spillelister. Den ene spillelista er denne, som er forelesningene. Og den her, nummer tre her, det er spillelista til øvingsvideoene. Så jeg lager videoer av hvordan du skal løse øvingene. Og alle som har med øving 1 å gjøre, blir 100 videoer. Alle som har med øving 2 å gjøre, blir 200. Så nummererer dem her, ser du. 101, 102, 103. Og jeg nummererer på den måten. Så hvis vi trykker på en av dem og gjør sånn, så ser vi det at der løser øvingene for dere på en måte, på en perfekt måte. Så se gjennom disse videoene der. Da ser dere hvordan de løser videoene. Det kan være vel verdt tid å se gjennom øvingsvideoene. Ok, vi holder på med uavhengighet, stemmer det? Jeg tror vi også har definert det, og jeg skal ta et eksempel i dag på uavhengighet, og så skal jeg ta, før vi blir ferdig med det kapitlet her, for det skal vi prøve å gjøre i dag, så skal jeg sette opp den oversikten som jeg har lovt dere over alle de læresetningene som vi har lært så langt i det kurset her, særlig i forbindelse med kapittel 2, 3 og 4. De skal vi prøve å samle opp i en tabell for å få oversikten. Men la oss rekapitulere. Side 4, kapittel 4, 4, uavhengighet. Og nå er jeg på side 110 i kompendiet. Altså to begivenheter A og B er uavhengige dersom kunnskapen vår, eller den betingede sannsynligheten, og den ubetingede sannsynligheten er lik. Det betyr at begivenheten A og B er uavhengig dersom P av A gitt B er lik P av A. Og jeg vil gjerne skrive her en def. Så det å skrive def her, det betyr at dette er en definisjon. Og en definisjon, det betyr at vi kan bare skrive det rett opp og ned, og det behøver ikke et bevis. Så det eneste vi må gjøre i forfyllelse med definisjoner, det er noen definisjoner mer hensiktsmessige enn andre. Så det her på en halv matematisk måte, skrivemåte, en halv matematisk skrivemåte, så betyr det her at det her er den betinga eller ubetinga. Stemmer. Og dette er den. Så når de er like, så har vi uavhengighet. Per definisjon. Altså når kunnskapen om bjørnar ikke betyr noe, da er vi uavhengig. Så litt tullete sagt da, om du, sannsynligheten for at dere dukker opp på forelesning i dag, gitt at det regner i Kina, det er samme som at dere bare sannsynligheten for at dere dukker opp her, helt uavhengig av å være i Kina. Så den kunnskapen her, den ekstra kunnskapen her, den betyr ingenting. Og når den ekstra kunnskapen der ikke betyr noen ting, da er begivenhetene A og B uavhengig. Og halvmatematisk metode så betyr det at P av betinga er lik sannsynligheten for ubetinga. Så vi ser her at to ligninger der, det er samme tingen.
Så la oss se på multiplikasjonssetninga og hva det her betyr. Dere som husker multiplikasjonssetninga? La oss se på det I kompendiet. Faktisk litt usikker på hvor hun var han I. Dere som husker det? Der multiplikasjonssetninga. Og da rekapitulerer vi den. Multsetning. Skriv den opp igjen. Som og-sannsynligheten P av A og B. Den lik. P av den betinga sannsynligheten A gitt B. Gange P av B. Det multiplikasjonssetninga. Så husk det at hvordan husk regler har dere da for multiplikasjonssetninga? Hva dette det og eller? Stemmer. Så multiplikasjon har noe med og å gjøre. Og har dere en huskeregel på hvorfor det ikke skal stå A der? Det bare en sånn visuell huskeregel til at den som står der, skal også stå der. Kan dere bare ha som en huskeregel. Men dersom A og B uavhengig, dersom, nå en forutsetning husk på, dersom A og B uavhengig, hva kan du da si om den karen der? Hva kan vi da si om den betinga sannsynligheten, dersom det A og B uavhengig? Nemlig, det riktig, det her bare P av A. Og hva blir og-sannsynligheten da? Ja, det stemmer. Dersom A og B uavhengig, så blir og-sannsynligheten rett og slett produktet av disse to. Og det her burde jeg greide å skvise inn her, det kalles multsetning. Med andre ord. Den generelle multiplikasjonssetninga har den noen forutsetninger for at den skal gjelde? Nei, den gjelder helt generelt. Altså gitt at det den rette sammenhengen, selvfølgelig at vi har to begivenheter A og B, så gjelder alltid at og-sannsynligheten kan alltid skrives ved hjelp av multiplikasjonssetninger, den generelle. Men I det tilfellet, når Arne og Bjørnar faktisk uavhengige, hva da? Da kan vi gjerne kalle den spesielle. Spesielle multiplikasjonssetning. Og hvilke forutsetning må være til stede for at den spesielle skal gjelde? Ja, det stemmer. A og B uavhengig. For da det bare produktet mellom dem. Og den setningen her, den skal vi bruke en del I forbindelse med å teste på uavhengighet. Så la oss skrive også det her på halvmatematisk form. Halvmatematisk form. Så betyr det at P av og det lik produkt av individuelle, eller vil skrive ubetinga
sannsynligheter. Og her skrev vi ubetinget, mens I kompendiet så står det her ser vi. Her står det individuelle. Kan dere velge hva dere vil? Vi kan gjerne skrive en ring rundt det her og skrive ubetinget sannsynligheter. For grunnen til at vi introduserte det der individuelle ordet, det var før vi hadde definert uavhengighet. Eller før vi hadde definert betinget sannsynligheter. Så her en veldig viktig oppsummering som jeg tror vi skal spandere på oss og skrive en gang til. NB, og nå jeg på side 111 I kompendiet. Ikke bland sammen begrepene uavhengighet og disjunkthet. Og la oss skrive da en uavhengighet. Da vil P av A og B, altså og sannsynlighet, det det samme som P av A ganger P av B. Altså, det et produkt. Og assosiert med multiplikasjon. Mens disjunkthet det har noe med eller sannsynligheten å gjøre. A eller B. Og dersom de disjunkt, så A, så eller sannsynligheten det samme som summen. Eller, og da det samme som sum. Denne betingelsen her, dersom det disjunkthet, den kan på en enkel måte forklares, skråstrekk, illustreres ved et Venn-diagram. Hva betyr det at Arne og Bjørnar disjunkt I Venn-diagram-sammenheng? Ja, det stemmer at de ikke overlapper. Så det kan vi faktisk spandere på oss og skrive her. A og B overlapper ikke. Overlapper Det kan vi spandere på oss og skrive her. Så har vi bare en fotnote helt nederst her på side 111. Sammenhengen mellom disse begivenhetene det at hvis det disjunkt, altså hvis det ikke overlapper, at det ingen overlapping I Venn-diagrammet, så det også nesten alltid uavhengig. Bare helt spesielle tilfeller som ikke vi skal se på her. Så de disjunkt, så de så å si og nesten helt sikkert avhengig. Men andre veien, de avhengige, så behøver de ikke å overlappe. Det ikke nødt å overlappe for dem de avhengige. Og det litt vanskelig og litt teoretisk. Slik at la oss se på et konkret tilfelle I stedet for, og da skjønner vi litt mer begrepet. Og la oss da se på side 112. Om økonomisk vekst.
Og da ser vi på et konkret eksempel her. Der det ofte en klar sammenheng mellom økonomisk vekst i et land og styring og styrkingen av valuta. Grovt sett så følgende generelle mønster, og det her da basert på erfaring og basert på historikk. Så det kan vi ta som utgangspunkt, eksempel. Og det side 112. Ved høy vekst så det 70% sannsynlighet for at valutaen styrker seg. Ved moderat vekst så det 50% sannsynlighet for at valutaen styrker seg. Og ved lav vekst så det bare 20% sannsynlighet for at valutaen styrker seg. Og den første oppgaven som vi kanskje egentlig burde ha kalt oppgave A, da det gjelder for et spesifikt land da, i dette tilfellet Østerrike, så skal vi oversette det der. Nå har vi egentlig nesten gjort det da. Men vi kunne ha latt være å skrive dette, og latt være å skrive dette, og latt være å skrive dette. Og sagt at oppgave A består i ja, og si at oppgaven består i å oversette dette her til matematikk. Og la oss starte med å gjøre det og kalle det oppgaven A. Det da at, eller oppgitt burde du kanskje skrive da. Slik at siden oppgaven er som A. Oppgitt, og da ser vi at P av at det styrker seg S, og velg god notasjon. Gitt at det høy vekst i landet, det 0,70. Så skal vi tolke dette her. Sannsynligheten for at valutaen styrker seg i et land hvor det høy økonomisk vekst, 70%. Og det det som står der. Vi får også oppgitt at P av S gitt moderat er lik 50%. Sannsynligheten P, probability, for at valutaen styrker seg S i et land hvor det moderat økonomisk vekst er 50%. Og til slutt P av S gitt lav er lik 0,20. Det oppgitt i oppgaven. Og det gjelder generelt, så tar vi spesifikt for Østerrike. Så det generelle sammenhenger, nesten på tvers av land. Men for Østerrike så har vi også at P av høy er lik 0,32. P av middels er lik 51. Og P av lav er 0,17. Og da skal vi finne her i oppgave A, P av S. Og hva betyr det på godt norsk? Hva betyr P av S? Hva det vi skal finne? Ja, det rett. Det som ble sagt her det at sannsynligheten P, sannsynligheten for at valutaen styrker seg S. S for styrke. Så sannsynligheten for at valutaen styrker seg i Østerrike, vi kan gjerne føye til også i Østerrike, for vi skal bruke disse tallene, det det vi skal finne. Ja. Hva som ikke blir igjen da? Hva som ikke blir igjen? Den generelle som finnes.
Ja, den här ja. Ja, men här är det ett gott spørsmål. Och spørsmålet är, hvis du summerar detta här, så blir det detta mer än 1? Nej. Det är så spørsmålet. Ja. Hvis du summerar 0,7 plus 0,5 plus det här så blir det faktiskt 1,4, ja. Och då är det ju sannolikhetsfördelning då. Det var rart. Søren, jeg har galt i oppgaven her. Ser du ikke problemet? Altså, hvis du summerer alle disse her, så ser vi at 0,7 pluss 0,5, det er jo 1,2. Pluss den der, blir jo 1,4, så vi er større enn 1. Men det er et veldig godt spørsmål. Hva er svaret på spørsmålet? Det kunne vært et muntlig eksamensspørsmål, det. Er det noe galt i oppgaven? Hva er forklaringen da? Overlatt. Dette er betinget sannsynlighet. Og når det er betinget sannsynlighet, så er det ikke summen av de betingene som skal være 1. Det er altså summen av de ubetingede sannsynlighetene som spenner ut hele utfallsrommet. Så skal bli en. Så det er et veldig godt spørsmål. Så det å teste om en sannsynlighetsfordeling er en gyldig sannsynlighetsfordeling, da er det på en måte det riktige vi må summere. Og det riktige vi må summere er de individuelle sannsynlighetene, eller sagt på en annen måte, de ubetingede sannsynlighetene. De ubetingede sannsynlighetene som spenner ut hele utfallsrommet omega. Så det synes jeg var et veldig godt spørsmål. Vi skal finne dette, og da må vi tenke, dette er det vi skal finne, og dette er det vi vet. Så vi vet de betingede sannsynlighetene, vi vet de ubetingede sannsynlighetene, og hvilken setning, og vi skal finne denne, og hvilken setning kan være et potensiell kandidat som viser sammenhengen mellom de betingede og ubetingede. Ja, det er gode forslag begge to. Det ble sagt addisjonssetning her. Og det ble også sagt total sannsynlighet, og la oss se på den siste. Og den siste her, total sannsynlighet, den ser sånn ut. Nemlig at vi kan splitte opp den her A-en oppi produktet mellom betinget og ubetinget sannsynligheter. Så hvis vi skal skrive den setningen der, 431 på halvmatematisk måte, hva vil dere gjøre da? P av en begivenhet er lik produktet mellom. Betinget og ubetinget. For vi ser det at her, det her er hva for noe? Denne her, sannsynligheten. Stemmer, og denne sannsynligheten stemmer. Så dette her er intet annet enn produktet mellom betinget og ubetinget. Så la oss prøve her da. Og se hva det blir. Men her, hvor mange, her har vi to oppsplittinger. Men her har vi på en måte tre kategorier. Så hvis vi sier det litt enkelt, da, dette her er en todimensjonale versjonen. Om vi kunne ha splittet det opp i tre. Så her har vi tre kategorier. Så da har vi P av betinget, som la oss starte da med den der. S høy. Gange, hva som skal stå her? P av. Ja, bra. For huskeregel er liksom den nærmeste der. Det er bare sånn huskeregel vi har. Det er ikke noe matematisk regel, det er bare husk regel som vi har, for your own mind, altså. Pluss den neste oppsplittingen. Og neste er jo moderat. P av
S gitt moderat gange P av moderat. Det blir lang setning dette her, men ok. Pluss den siste P av S gitt lav gange P av ja, lav. Fordi at vi har alle de tre betingene. Vi har alle de tre ubetingene. Og den setningen som gir sammenhengen mellom betinget og ubetinget, er setningen om total sannsynlighet. Så vi kan gjerne skrive total her nå. Og det tror jeg at jeg har på en viss måte gjort her i kompendiet på side 113. Ja, jeg refererte til 434 da, som er lov om sånn total sannsynlighet. For nå blir det her enkelt, for hva dette? Stemmer, 0,7. Og den ubetinga? Ja. Og den betinga? Ja. Og den ubetinga? Ja, bra. Og den siste betinga? Ja, 0,20. Og denne er 0,17. Og nå bare setter vi inn i kalkis. Som er 0,7 gange 0,32 pluss 0,5 gange 0,51 pluss 0,20 gange 0,17, og så setter vi inn det i kalkis og får tilnærmet lik 0,513. To strek bak og to strek foran. Skal vi skrive det her på norsk og hva det her betyr? Sannsynligheten for at valutaen styrker seg i Østerrike er 51,3%. Sannsynligheten for at valutaen i Østerrike styrker seg er 51,3%. Jeg har såpass lite tavleplass at vi må viske noe for å gjøre oppgave B. Vi vil beholde dette. Så hvis vi skriver opp det her nå, før vi går videre, det kan være lurt. Så bruker vi den lille rommet her til å skrive oppgave A. P av S, for den kan hende vi trenger nemlig. Den kan hende vi trenger. Sånn er ofte oppgaven. Ja, men ikke det. P av S er lik 0,513, så skriver vi opp den, og da kan vi viske ut. Ok? Oppgave B. Sannsynligheten, altså de speilvendte brødrene til de betinget sannsynligheten, hvis vi går på øverst på side 114. Øverst på side 114. Eller vi tar oppgave først da. Vi skal finne den betinget sannsynligheten. Altså, hva er sannsynligheten for at vi har høy økonomisk vekst?
gitt at valutaen styrker seg. Det det vi skal finne. I oppgave B. B, vi skal finne P av høy gitt S. Og har vi ikke den oppgitt da? Er ikke 0,7? Nei, det ikke samme ting igjen. Så disse speilbrødrene her, de generelt ikke samme ting igjen. Så det var den som oppgitt, men det den speilvente broren vi skal finne. Og da må vi igjen spørre oss selv om vi skal angripe oppgaven. Dette er det vi vet. Alt dette her. Hvilken setning, altså vi vet de betinget og de ubetinget. Og hvilken setning gir sammenhengen mellom de speilvente betinget brødrene? Det blir sagt forskjellige ting her, ja. Og Bayes lov er kanskje en kandidat. Skal vi se på Bayes lov? Er det noen som husker Bayes lov? Hvordan side står den på? 100 blank. Jeg kan slå opp der jeg får dere. Så la oss se her. Bayes lov. Der Bayes lov. Ser du at Bayes lov gir sammenhengen mellom de speilvente brødrene? Og når vi etterpå nå skal skrive ned den oversikten som vi skal avslutte dette kapitlet her med, og de to-tre foregående, og skrive en oversiktstabell, så skal vi skrive en kommentar på Bayes lov. Og hva foreslår dere allerede nå at vi skal skrive som kommentar på Bayes lov? Sammenhengen mellom? Det har jeg vel sagt. Speilventa. Speilvente betinger sannsynligheter. I sammenheng har du en ene, så har du en også en andre, når vi bruker de ubetingede sannsynligheter. Så P av det her, det er samme som P av en speilvente broren, som S gitt høy, gange. Og så hvis vi bruker samme huskeregelen, da, hva er det som skal stå oppe, og hva er det som skal stå nede? Hvordan huskeregel har dere på, slik at vi ikke blander dette? Ja, for det vi husker da, når vi hadde den der definisjonen av betinget sannsynlighet, nei, multiplikasjonssetninga mener jeg, så hadde vi en sånn enkel huskeregel. Og den som står der, er liksom, ja, det er den som kommer her. Nei, så da blir det høy her. Og da må det bli det andre her, selvfølgelig. S. Ok, for den karen her, hva med den? Den har vi. Den var oppgitt. 0,7. Og så så du at den her. Den fant vi i oppgave A. 0,5,1,3. Og så høy. Den var oppgitt. 0,32. Og nå kan vi sette inn tall. Først nå. Men ikke før. Ja, det kanskje, ja. Ja, jeg har sagt til dere før at vi må slutte å jobbe om natta. Skal vi se her. Ja, det ser jeg. Der ser jeg. Ja, men da har vi bra dere i våken. Så endrer den der til 32. Og den andre til 0,513. Er svaret rett da, enn akkurat kalkismessig? Det er kalkis, og det er litt grann forskjell av avrundet rett da. Er svaret rett? Avrundet rett med to decimalers nøyaktighet? Hæ? Er det riktig med to decimalers nøyaktighet? Alle sammen bare sjekk inn, sett inn på kalkisen og sjekk. To strek foran og to strek bak.
Stemmer det? Ja, så jeg har vært heldig da. Det er noe. Så hvis vi skal konkludere med det her, så står det konklusjonen er, dersom valutaen styrker seg, så er det 44% sannsynlighet for at Østerrike har økonomisk vekst. Har høy økonomisk vekst. Men vi kan også, om dere vil, bare det på en måte formulere det på en måte en god og naturlig norsk. Men vi kan være brutale og bare følge ligningen her, rett opp og ned, og si at sannsynligheten for at det er høy vekst i Østerrike, hva betyr den streken der? Gitt at valutaen styrker seg, er 44%. Så vi kan faktisk bare ha som regel og som metode og taktikk at vi bare starter der og oversetter egentlig tegn for tegn. P for probability, høy, og så bruker vi at tegnet her kan gjerne oversettes med gitt at ja, du kan føye til en 8 hvis du vil, eller bare gitt. Da har vi den setningen som står der oppe på prosjektøren på en måte gratis. Ok, siste spørsmålet. Er begivenheten om økonomisk vekst og styrking av valuta for Østerrike sitt tilfelle uavhengig? Oi, sånn. Vi skal altså finne ut om så to karen her styrke av valuta og høy økonomisk vekst, er det uavhengige begivenheter? Det er det vi skal prøve å svare på nå. Og da får jeg kanskje plass her faktisk. Oppgave C. Altså S og høy uavhengig spørsmålstegn. Det er det jeg skal finne her nå. Det er det de spør om. Og det er et veldig relevant spørsmål, for det er ikke helt åpenbart om det er det ene eller det andre. Og da skal vi prøve å skal jeg vise dere hvordan vi gjør det ved faktisk å bruke den spesielle multiplikasjonssetningen, for den er en veldig god test i så måte. For det er den vi bruker når vi skal på en måte teste uavhengighet. Og hvordan ser dere for dere at den spesielle multiplikasjonssetningen, hvilken rolle spiller den i forbindelse med uavhengighet, slik dere ser det? Hvis vi kjenner også sannsynligheten, så kan vi regne ut den på et vis. Og disse to her kan vi nå regne ut, fordi at vi har jo P av S, har vi den et sted. Den har vi her. Den er grei. Og så har vi P av høy. Den har vi her. La oss sette noen ring rundt den. Vi har den der. Og vi har den der. Og dersom A og B, eller høy og S, er uavhengig, hva da? La oss si, her nå, P av S, tar jeg på en måte venstre side av den der, venstre side, det blir jo høyre dette her. Høyre side, og da er det P av S gange P av høy, og det blir 0,513 gange P av høy er 0,32, og så setter vi det inn,
Skal vi se hva får vi da? Da får vi 0,16. Stemmer det? En strek foran og en strek bak, fordi at dette her mellomregning. Ok. Så da har vi funnet den ene siden, og dersom også sannsynligheten også 16%, da må den være uavhengig. Kjøper dere den? For hvis du har likhet der, en ligning betyr at det likhet, at venstre side lik høyre side. Så hvis den der farga ligningen her og sannsynligheten her også 16, hva blir da konklusjonen? Hvis den og sannsynligheten der stemmer, da vi uavhengig. Så hvis og sannsynligheten ikke 16, da de avhengig. Det kan hende jeg sa en liten feil der. Så vi må finne og sannsynligheten. Det det vi er nødt til å gjøre. Vi er nødt til å finne en og sannsynlighet. Men vi har jo bare så betinget og ubetinget sannsynligheter. Så hvilken setning skal vi bruke som binde sammen og sannsynligheten og den betinga. Vi må finne og sannsynlighet P av S og høy. Det den vi må finne. Og hva P av S og høy? Hvilken setning skal vi bruke som gir sammenheng mellom og betinga? Multiplikasjon. Bra. Det blir P av S gitt høy. Og hva skal stå her gange? Bra. P høy. Oi, sånn. Og hva P S gitt høy? 0,7. Og hva P høy? Og hva produktet mellom 0,7 og 0,32? 0,22. En strek bak og en strek foran. Hva konklusjonen? Den avhengig. Med andre ord, hvilken læresetning bruker vi for å gjøre test om avhengighet? Ja, du kan være litt mer presis enn å bare si multiplikasjonssetninga. Den spesielle. Den spesielle. Det er helt riktig. Da foreslår jeg at vi tar oss et kvarters pause.